Okay, back to games. Her går sol opp, og det er en strålende morgen. Nå skal vi først gå og hilse på Carl Gustav og Silvia og se om de har kommet, om de er våkne, om de har sett hvor bra det er her. Kalle! Hur mår ni? Nej. Det var ikke her, de må ha stått opp. Her kan de ha gått ned for å bade, to. De kan ha gått til butikken for å kjøpe rundstykker. De har antagelig gått til butikken for å kjøpe rundstykker eller et eller annet, fordi at de har jo ikke ovn. De kan ikke lage brød, så, men de har kommet. Jeg tror de har kommet. Det var ingen kofferter der, det var ingenting sånn, men jeg tror de har kommet. Nå skal vi se på noe her, skjønner dere. Der er et par ting som er i vente. Her er da veksthuset som markerer starten på dette moderne vekstsenteret som vi skal ha her. Det heter ikke lenger en bondegård. Det heter et vekstsenter. Og det er nødt til å ha en ordentlig kommunikasjon. Det som jeg for så vidt jeg hadde tenkt meg var at det skal gå en jernbane ifra vekstsenteret her en eller annen plass og ned til huset ved fjorden, og den jernbanen må vi da nødvendigvis bygge, for den kommer ikke av seg selv. Det er ikke sånn at du kan ringe et noen og si at kom og lag jernbane, eller legg banen. Vi må lage den fra bunnen av. Og nå husker ikke jeg, ja, nå begynner jeg med de også. Nå husker ikke jeg ordentlig hvordan vi lagde sånne jernbanesviller, men jeg husker at det var power rails. De var gull og redstone, og de gjorde sånn at toget fikk fart. Og så var det carts, og så er det carts med kiste oppi, og de kan frakte varer, rett og slett. Disse, og så kan ha mange ganger nok, så vidt jeg husker. Nå skal vi se, nå har jeg funnet fram noe jern, som dere ser, for det må det vel være i rails. Så det mest naturlige ville være at railen så sånn ut, og så lå der en sånn i midten, ja. Der fikk jeg plutselig 16 rails. Så hvis jeg gjør dette om igjen, som faktisk ikke krever noen ressurser i det hele tatt, så har jeg 32 rails. Det er faktisk allerede ganske mye bare det. Men det betyr at vi må jo bestemme oss for hvor denne jernbanen, eller denne skinnegangen, skal gå fra og til, eller til og fra. Den må gå fra veksthuset, tenker jeg nok. Skal vi se. Den jernbanen går det an å legge rett på bakken. Og det er det for så vidt ingenting i veien med, bortsett fra at jeg er litt i tvil om det ser kult ut med en railroad som ligger rett på bakken. Har vi spade her? Ja, vi har en gammel slitt spade som ikke kommer til å vare fryktelig lenge. Så skal vi se. Disse jernbanesporer, de går liksom litt sånn rett frem, akkurat som jernbanesporer gjør. Det går an å lage sving på dem, og det går an å lage der røykspader. Det går an å lage en krappesving, og det går an å lage en bøydesving, og bøydesvinger kan jeg ikke. Det har jeg aldri lagt, vet du. Sånn. Så, da må altså railroaden, denne jernbaneskinnegangen, den må gå herfra. Nei, vent litt, hvor er den henne? Der. Og over der. Og så må det gå nedover her, sånn.
litt forsiktig nedover, og ikke alt for bratt. Sånn. Nei, her må det være bru. For det blir for bratt hvis vi skal ha tunnel. Vi kunne ha lagt hele greia i en tunnel. Nei, det gidder vi ikke. Skal vi se. Vi må ha ei bru som går over til omtrent hit. Og et jernbane som går bort omtrent hit, og så tvers gjennom her. Når man får spade, så kan han gå tvers gjennom her. Skal vi se hva som skjer hvis vi prøver å gå tvers gjennom her. Hallo du, tvers gjennom her. Det er bare jord her. Jeg har masse med hakker, men jeg har ikke noe spade, sånn ja. Hvor kom vi hen nå? Vi er forløpig kommet til et litt kult sted som heter Ingenting. Ingensteds. Å nei, vi kom inn. Vi kom inn her. Å ja, vi kom inn her. Men det betyr at vi faktisk kan lage et sånn lite jernbanestasjon her en plass. Og ødelegge hele idyllen. Og når Carl Gustav og Sylvia og lille Madeleine kommer ned her for å bade, så ligger det en forferdelig jernbanestasjon her. Men det må vel kunne gå greit. Og så må den linje gå bort til det her eller noe. Og så var det egentlig noe annet jeg skulle snakke om, skal vi se. Opp der, og så skal han over. Den skal over. Over, over, over. Der. Bru herfra. Talalai. Talalai. Det må være dobbelt, for det skal stå små redstone torches. Redstone fakler skal det stå. Rødstein fakler. Nå skal ikke dette være brua da, jeg tror nok den skal være litt mer forseggjort enn dette. Men her skal han starte, og da treffer han like ved siden av veksthuset, uten å ha noen flere bøyer. Tok jeg med disse? Ja. Nå skal vi se. Da blir det omtrent sånn som det her. Sånn. Og så kommer railsen til å ligge her, og her må jeg grave litt ut. Og så her kommer det power rails. En skrappesving. 13 igjen. Ja, det var ikke flere. Men det går bra. Da har den har en sving. Da har den jernbanen allerede kommet så langt som hit. Og da er det som vi må gjøre da, det er å finne mer gull. Ja. Og så er det en annen ting som jeg har vært inne på i mine innerste tanker. Nå skal vi gå ned og sjekke gullbeholdningen. Hvordan er det med dette landets gullbeholdning? Det kan bli interessant, ja. 21 gull! Hvordan lager vi power rails? Vi får bare prøve oss frem der også. Det gikk mye gull. Det gikk mye gull. Sånn var det ikke. Kan vi se. Sånn da. Sånn var det ikke, men så. Og sånn var det ikke. Ja vel. Og sånn var det slett ikke. Nei. Da må man finne ut det først. Men hvor mange muligheter kan det egentlig være?
Skal vi se. Ok, det må vi nesten komme tilbake til, for det var jeg ganske sikker på at vi skulle få til, og nå det blitt natt. Og ulempen ved at det blitt natt at vi har da... Neida, den kommer der, den kommer på utsida av gjerdet. Da kommer ikke noen mobs inn på området gjennom den tingen, men det må være fakler der. Sånn. Og så de du. Der samler de seg på haugen. Nå står de og ser på at det skal bli jernbane igjen, og synes de det egentlig ganske ekkelt. Og der jo på venn sauen også. Orange is the new black sheep. Oppe i himmelen så skinner våre netherrack-fakler som store bål. Og jeg tror rett og slett at vi skal gå og sove, mens jeg forteller at det som egentlig jeg også tenkte på, og nå vet jeg ikke ordentlig hva jeg skal gjøre først og hva jeg skal gjøre sist, det at i det nye fascinerende moderne vekstsenteret der oppe i nærheten av den villagen, så der kommer sol opp igjen, og det nok en stilig morgen. Det burde da være en melonfarm, eller hva man skal kalle det. Et melonbedd er flott. Men man har et melonbedd. Og det melonbeddet, det var det også en av disse her tøysekopperne. Det er ikke så lett å finne. Enten så må man finne en mineshaft, hvor det melon seeds, melonfrø, og det noe vel ikke akkurat det letteste du kan bestemme deg for å gjøre. Eller så må du rett og slett gå av gårde og finne en jungel. I jungelen det meloner. I jungelen det også cocoa beans, en masse med kakaobønner som du ikke trenger til noen verdens ting. Men melonene, de kan være kjekke å ha. Ulempen på alle mine reiser, i 62 eller 63 episoder, har jeg enda ikke sett den eneste jungel i denne verdenen her. Jeg har reist langs med kysten, jeg har gått meg vill inn i landet, jeg har reist med båt til ørkenen, jeg har gått gjennom ørkener til ut av digre forferdelig svære ørkner jeg gått ut av. Jeg har aldri sett en eneste jungel. Så derfor har jeg mer eller mindre bestemt oss for at jeg og dere skal finne en jungel. Det betyr at jeg må ut og reise igjen med mine svært begrensede evner til å orientere meg. Og det betyr at sarte sjeler kanskje skal finne på noe annet å gjøre i de episodene, for det kan komme til å bli ganske stygt. Ok, men først skal vi ta en bitteliten pause mens jeg forsøker å finne ut hvordan vi lager power rails. Er det greit det? Ok. Ja, ok. Jeg tror det var en måte vi ikke prøvde på. Kan vi se. Mine stakkars skuldreserver. Kan vi se. Og så var det en der og en der ble ingenting av, så bytte vi. Ha! 6 stykker! Wow!
da kann ich lager tute. Nein, ein Teil, sechs Teil meine ich. Kann man kurz warten, oder? Son. Og son. Yeah, ich hab toll Power Rails. Okay. Und das ist nicht nur Güll, so ich habe T6 Power Rails T und det tror ich holde, men ich kann noch kommen zu trengen mehr Güll in denne Verden, ja. Hvis ich hatte å reise mit Tog, so trenger ich Güll. Und det omtrent som det føles ellers auch for å reise mit Tog, so sinnssykt dyrt i Norge, at evig så det bare for veldig rike mennesker, og de gidder ikke reise med tog. For de føler at toget der for mange fattige folk. Men det det jo ikke. Der alldeles ikke noen fattige folk på tog. Der ingen fattige folk som har råd å reise med tog. Sånn. Nå skal vi se. Ja. Jeg har ikke mer gull. Rett og slett, jeg har ikke mer gull, ferdig med det. Jeg nødt til også å skaffe mer gull, og jeg nødt til å... Kan vi se, det egentlig bare tull å begynne å legge Power Rails før en har bestemt seg for hvordan denne jernbanen skal se ut. For ja, nå ligger han rett på graset, og ser ikke veldig proff ut. Han gjør ikke det. Men... Og det ikke bru enda eller noen ting, nei. Ja, det mulig at jeg tar opp hele skinnesystemet og lager et ordentlig fundament under der. Ikke av gravel, men fordi det gravel har en grunn bruk for. Ikke av dirt, for det ligger der allerede, men jeg kan legge det på en rygg av... rett og slett bare vanlig kobbel. Fordi at da kan jeg lage ei bru og av kobbel i stedet for å streve meg halvt i hel. Med å lage brusegmenter av et eller annet som trenger forberedelser. Så det den neste vanskelige avgjørelsen. Melon Seeds. Skal vi dra i neste episode for å finne jungelen? Det helt tatt noen sjanse for at vi finner jungelen? Finns det jungel lenger? Og det som jeg kan ta, altså, bak der, ja, det var litt fort gjort. Bak der, og herfra kan jeg faktisk se veksthuset. Se. Der. Du kan se taket til veksthuset langt borte. Og nei og nei. Ja, ok. Baki der har jeg gått så mye uten å finne en jungel, så det har jeg ikke noe tro på. Så det fare for at vi kommer til å reise med båt den veien der. Mens solen nå går ned. Og før solen går ned, så skal vi erklære at denne episoden over. At det var en jernbaneepisode, at det var en melonepisode, og at stort sett så skjedde det ingenting. Men det er sånn som det av og til er i Minecraft. Det skal planlegges og tenkes og snakkes om ting før en begynner å gjøre det. Og der sitter det en gangster rabbit og har fått fryktelig lite oppmerksomhet. Carl Gustav! Nei, han svarer ikke enda. Ok. Ha det bra så lenge.